Nei, du må varsle 113. Så det til krevende, engasjerende og ja, utfordrende. Det har vært kjempebra. Jeg kjenner jo at jeg burde løpe litt mer og svømme litt mer. Ja, det er kjempetrivelig. Det er masse flotte karer rundt omkring i landet her som driver med det vi driver med. Det er utrolig artig å se og treffe historie og dele erfaringer. Takk for at dere er frivillige. Takk for den jobben dere gjør, all tiden dere legger ned, og for at dere er med å gjøre kysten tryggere der ute. Nå er vi inne fra et kurs for bestmenn. Det er ryggraden i frivilligheten. De skal være her på Noatun på kurs hele helgen for å bli enda bedre til å redde liv der ute langs kysten. Så det er hektisk. Jeg er veldig spent. Dette er en stor satsing. Vi investerer mye i å bygge trygge og kompetente frivillige som skal redde liv og berge verdier langs hele norske kysten. Da kan jeg si det at alle de her øvelsene der ute, som dere skal ut i nå, de er faktisk målt opp nøyaktig på millimeteren, sånn. Så når dere kommer opp i noen remedier, så er det sånn at her er det så trangt. Ja, men det er like trangt på ordentlig. Det er en 200 meter svømmetest, valgfri svømmestil. Barneskiren! Og så er det en post hvor de skal jobbe med akterdekksoperasjoner. Og mål og hensikt med den, det er risikovurdering og kommunikasjon med båtfører. Ja, vi har en. Vi takker en. Og så er det en post med hjertelungeredning i et trangt miljø som skal ja, egentlig være likt som bak i simradskøyta. Så den er like trangt som oppe i den boksen dere vil se. Jeg skal ikke si alt for mye. Det er sånn at du skal ha et samband, og så skal dere to ha et samband. Og så er det en post hvor de trener på teamkommunikasjon. Den skal da settes over den, der du ser de fire prikkene på den gule. Og så er det en post hvor de har forenklet risikovurdering, hvor de får se litt bilder om å da komme i anbefaling til sin båtfører på valg av handling. Jeg har en forventning om at jeg skal kunne sitte tryggere i bestmannstolen og være mer klar på de oppgavene jeg skal ha. Jeg sitter jo med veldig mange bra instruktører som har mye god kompetanse. Så jeg regner med at jeg skal gå ut fra kurset en del klokere enn det jeg er nå. Mine forventninger er å få litt mer av en idé om hva ARS forventer fra bestmenn, nye utfordringer og nye måter å tenke på. Bare overalt at det blir veldig lærerikt. Ja, forventningen er å få god lærdom i hva som vil si å være en leder og gå inn i rollen som bestmann i et korps. Nei, nå har vært på noen kurs her på Noatun. Altså, det er krevende, engasjerende og ja, utfordrende. Sette en selv på litt prøver og ja, få store opplevelser, oppleve store ting. Hovedhensikten er at vi skal ha robuste bestmenn som skal være ryggraden ombord i redningsskøyta og være god til å spille sjefen sin, altså båtføreren god, og god til å drive opplæring av aspirant og matros og være en god teamplayer. Det er på en måte hovedhensikten med kurset.